Velkommen til sentrumklinikken BrainCamp. Vi en privat klinikk for fysikalsk behandling og holder til i Kristiansand sentrum i Vestre Strandgate 42. Vi har lang og bred erfaring med å skreddersy neurologisk og vestibular rehabiliteringsterapi for forskjellige former for svimmelhet. Og vi den eneste klinikken i Agder som kan tilby behandling av krystallsyke med hjelp av krystallsykestol. Vi bruker den beste teknologien for å undersøke det vestibulare systemet, inkludert videonystagmografi for å måle målbevisste øyebevegelser, databasert posturografi for å måle balanse og stabilitet. Krystallsykestol med video-okulografi for å teste for krystallsyke. Og ved HIT ved hodeimpulstest for testing av skade på balansenerven ved for eksempel vestibularis nevritt. Som eneste klinikk i Agder med krystallsykestol kan vi tilby den mest tidsriktige og beste behandlingen for pasienter med både akutt og kronisk krystallsyke. I tillegg til behandling i krystallsykestolen får pasienten også grundig opplæring i hvordan de skal gjøre riktige reponeringsmanøver som hjemmeøvelse, enten det for bakre, midtre eller fremre buegang. Pasienter kan henvises til oss via Norsk Helsenett til Kim Tore Johansen, eller pasienten kan selv ta kontakt med oss ved å ringe 45 31 31 65 eller sende oss en mail. Dersom det av interesse, kan vi avtale et lunsjmøte via Teams, hvor vi presenterer klinikken, utstyret vi bruker og hvordan vi jobber. Send oss gjerne en mail for å avtale møte. Vi i sentrumklinikken BrainCamp ønsker dere fortsatt en fin dag.